og pappa for at dere er så flotte foreldre som dere er. Dere stiller alltid opp for meg. Og hver gang jeg og Lady skal på stønner, passer dere på. Vi står sammen målstrekkende tider. Dere stiller alltid opp med kjøring og mange andre ting. Jeg vil også takke mine søsken, besteforeldre, tante og onkel. Dere er fantastiske alle sammen. Men ikke minst vil jeg takke nå. Du er en fantastisk jente. Du stiller alltid opp for meg. Stor pris på deg. Vi måtte sette på hjul, for det var midt på sommeren.